actually really easy in these trucks, so it's really impressive. Dette helt rått. Han har vært helt ekstremt bra. Det superbra vær, masse morsomme folk og masse kjøring. Nå tør vi faktisk å teste enda mer, og nå kjører vi fortere, og det går så fort. Nei, jeg litt enig med at du bør ikke kjøre så mye fortere på langsida. Jeg vurderte kanskje legge en 50-gir. Nei, men jeg tror vi holder oss på fjerde. Nei, jeg tør ikke. Så jeg har funnet at 200 sånn passe inngangshastighet der. Men banen helt rå fortsatt. Vi kommer tilbake neste år, garantert. Ja, det har vært jævlig artig.